Ja. Hjertelig velkommen! Hvordan lager du sketsj? Vi viser dere hvordan. Det du trenger. Du trenger en kompis. Du trenger øl. Du trenger kamera. Du trenger en jævla god idé. Har du en god idé? Der har du det! Fikk du med god stemning, sant? Hvordan sketsj kan du lage? Ok, nå har du alt dette i boks, ikke sant? Da trenger du å først finne ut av hva er du flink til? Det er jo så hevevis med ting du kan gjøre. Karakterhumor. Da prøver du liksom å være noen du ikke er. Jaså, det her vil gjøre deg vår. For deg som er litt sånn skuespillertype. Kom igjen, ta i litt her da. Har du en ganske vill idé? Sett opp kamera og trøkk til. Absolutt humor. Det er egentlig alt moro da. For deg som er litt sånn der mørk og mystisk, så har du jo smart humor. Da er vi på gata. Er du sosial omgjengelig? Stunt reporter! Det er lenge siden du har pult. Så hønene ligger jo strødd. Det er jo bare å peise på. Sprell og moro! Og så videre og så videre og så videre og så videre. Idrettsmyndring! Ok, jeg kommer hjem fra byen, og så er jeg drita full. Og det er sketsjen. Det er gøy! Så er det bare å gå ut, stelle seg opp, og sette i gang opptak. Ok, Martin, da er det viktig at du klarer å skifte, ikke sant? Mellom karakter og marki. Edru, drita. Bytt midt en setting nå. Ja, sunge mann. Vil du sette deg med noen snakker? Nei! Ja, det er bra. Er det bra? Nei! Sammen! Er du klar? Ja, er du klar? Av! Klipp, klippet. Martin, hør på musikken her nå, hva synes du? Hjertelig velkommen! Ja, jeg ser bra, ja. Få se. Resultatet. Ja, da, så er det Håkon. Jeg slapper deg litt, da. Jeg har vært på byen. Hør nå, da. Jeg sier deg at jeg ikke trodde jeg skulle lage det i høy. Martin, gå hjem og legg deg nå. Stikk du da! Vet du hva, da stikker faen meg her. Ha det! Sånn er det. Opp om morgenen. Ned om kvelden. Det er liksom konklusjonen her da, ned om kvelden. Bare laste opp på humoren, ja. Ja. Nei, skal du. Nei. Og verre er det ikke. Ja.